Blandingsbikkje. Hvor kom vi fra? Hvor norske er vi? Og hvor det blitt av tante og onkel? Det det vi skal ta opp I tematesten I dag. Ja, for nå har Brutus begynt på slektsgransking. Ja, og hva resultatet, Brutus? Helt forferdelig. Ja, men det så ille da, Brutus? Ja, jeg har nesten ingen norske forfedre I det hele tatt. Jeg har utlendinger alt sammen. Akk, ja. Et hardt slag for en god nordmann som Brutus. Men vi får vel ta en titt på slekten hans likevel. Men han der, ikke det? Jo, det onkelen til tippoldefaren min. Han var tysker og drev å lage noe musikk og noe sånt. Ja, tenk. Ludvig van Beethoven. Det var godt jeg ikke har hva navnet I hvert fall. Og her jo Gandhi, den berømte indiske ikke-voldslederen. Ja, da ble jeg deppa da. Du hørte at det fetteren til tippoldemoren min fra India. Ja, og her jo Albert Einstein. Det 20. Århundres største geni. Ja, onkel Albert, ja, han var jøde. Men Brutus, her jo enda flere. Shakespeare, Tolstoy, Jeanne d'Arc, Mor Teresa, og til og med Nelson Mandela. Det det ikke fart da. Det ikke en eneste nordmann blant dem. Men stamfaren min, han var I hvert fall norsk. Akkurat, og hvem var han? Du har kanskje hørt om Per Pål og Espen Askeladden? Ja, han var Espen Askeladden da. Nei, han var Pål da. Hallo,